Hi. Hi. We're just going to wait a little bit and let some people get the chance to join us. So we won't start talking 100% yet. We'll just let people log on in a few minutes. Klaus, you can let me know who's coming and when. Welcome to Top Golf and Happy New Year to everybody who's taken the time to come on and join us today. Top Golf is the home of Top Golf Club. It's also the home of Full Swing Golf Simulators, Top Tracer, Top Golf Academy, and this fantastic new Full Swing launch monitor that is Tiger Woods' very own. And we have it here. So I feel a bit like Tiger. So we tested this out last week, Full Swing, and the initial testing looks really, really promising. We tested it against TrackMan, but of course, we're not scientists in white coats. So I then give you my professional opinion about the differences between the two machines. But if you're very interested in this machine, it looks like it's going to be very affordable in the reach of many people. And I thought this was an absolutely fantastic piece of kit. So just before Christmas, we had Espen in the room and we did some shots and we tested it against the TrackMan and it looked really good. The camera was great. The numbers were looking really good. So I'm excited about this product, and here at Top Golf, we are promoting this. This will be in our center. We hope to have this on every bay on the indoor driving range very soon when it is more European applicable. At the moment, it's only applicable really outside and in America. So I was told that there's a new app going to be downloaded in January that will make it a more of an indoor machine. So I hope I got that right. Sorry, Lars, if I didn't, but we're very excited about it. And it's really cool. All the numbers come up on the screen. It works along with the iPad as well, but you don't have to have the iPad on. And I thought the camera looked absolutely fantastic. So yeah, we're very proud to be associated with this. And
We are currently sat in Top Golf Academy, which is a fantastic new building that the leaders here at Top Golf built a couple of years ago, and it's been developed. There's two rooms. One side is Top Golf, one side is Haga. So normally, just before this came on live, I gave a couple of lessons this morning, and I based myself in here, and this is our brand new Trackman swing studio. So you can come in here and get a lesson anytime, and you can look at everything you want to look at from every angle and every position. That if you are the swing geek, or you want to know all your numbers, or you want to see your swing on video, this is a private place that you can come. But today it's been turned into a live studio. Top Golf originally had some podcasts going. We've got about 17 of them on YouTube, but now we're venturing into live TV. So, and this is really not scripted, so I hope I'm doing a good enough job for you all. But we're really, really fortunate today to be able to get access to DP Tour world player and Olympic golfer, Espen Kofstad, and he's one of Norway's most glittered golfers. That's quite a big word, isn't it? He's one of Norway's most glittered golfers, and yeah, he went to the Olympics in 2016 at Rio, and he is a former Challenge Tour number one. So he won the whole Order of Merit in 2012, which promoted him to a Class A card on the European Tour, which then got him into the tournament that's coming up very soon, Abu Dhabi Golf Championships. And he played in the same tournament as Tiger Woods and Rory McIlroy, which was pretty cool. So he had a full card then. Since then, Espen's had a lot of injuries, and he's the comeback kid. And last year, through the hard way, the hard school, he went back to the Challenge Tour and got his European Tour card back. Just imagine what that would feel like if you're a golfer to actually have a card. I think, you know, if you actually sit there and reflect about what an achievement that is, I think somehow all golfers have a dream of wanting to be a European Tour golfer and what that must be like. So today, let Espen be your mentor. Let Espen be your coach. We've got access to him for hopefully about an hour. And there's an opportunity for you to send in your questions, to ask him any question you like. So let's pick his brains. But most importantly, let him be our tutor today. So we're really looking forward to it. And we have so much to look forward to. We're going to have a little chat now. We're going to get Espen to hit some shots. And then towards the end, we're going to get you to ask us some questions that we can ask Espen to hopefully, whether you're an aspiring golfer here in Norway or anywhere in the world, or you're a club golfer, a scratch golfer, or you just want to improve any aspect of your game, mental, physical, what to eat, how to swing the golf club, this is your opportunity to ask a DP, I'm going to say European Tour player, but it's changed now, isn't it? I don't know what to say. DP World. I think it's DP World player. That's a pretty cool title to have, I guess. It's better than an advanced golf pro. And So, Espen, after that big, long introduction, welcome. Yeah, hi. Hyggelig å være her. You're like a Top Golf ambassador, really, I think. You're here, you have been here a lot, and, you know, you're the most welcome pro here at Top Golf, I think. Yeah. You're the most looked forward to seeing here. Ja, nå har jeg vært her mye, da, de siste årene, egentlig. Litt frem og tilbake, det har vært mye reising, mye skader og sånn. Jeg har brukt mye av liksom, tiden min. Altså, det er jo, rangen er jo her, og gymmet er jo rett der oppe, så jeg har liksom blitt mye rehab og trening her da. I forhold til, det er fint å ha alt på et sted, så det har jo blitt noen timer på Topgolf de siste årene. Cool. I just want to go back a little bit into your early days as a golfer, but you know, one of the things I was thinking about before, that you've never lost a playoff. Like in the professional tournaments, every time you've got in the playoff, every time you've had a lead, you've always won. So, how do you do that? Nå har det jo vært to playoffs, sånn ordentlige playoffs. Og det er jo alltid litt forskjellig, liksom sånn, som hver gang man er i en playoff. Den første jeg var i som proff, jeg hadde jo også noen som amatør, jeg tappte jo én som amatør, ja. Men jeg har alltid vært veldig god i matchplay, jeg liker veldig det man-mot-man-konseptet, over at jeg kan forholde meg til hva han gjør hele tiden. Det er mye enklere enn 150 andre. Det er bare én fyr du skal slå. Men den første var jo veldig spennende, for da måtte jeg jo vinne for å kvale til OL. Og det var jo kult. Men det er liksom sånn at når jeg har puttet meg selv i den posisjonen at jeg faktisk er i playoff, så kan jeg ikke komme dårligere enn andreplass, uansett hvor dårlig det går. Og det liksom har vært mentaliteten, at
det gjør jo ikke noe. For at du kommer på første eller andre. Det er jo ikke det at man liksom gjør en trippel, eller så faller man 10 plasser på leaderboarden. Det er fortsatt en av de to beste i turneringen. Så det har liksom gjort at jeg har klart å slappe av og bare slå slagene, i stedet for å stresse over at jeg vil vinne, liksom, og bli kjempehypet. Mm. Så det har vært en fin mindset å ha. Cool. Det kommer jo litt med erfaring også. Når du liksom er første gang du er i playoff, så er det jo helt sinnssykt slitsomt. Og så når du vinner en, og så vinner du en til, så vinner du en til, så begynner du liksom å bli litt komfortabel i situasjonen da. It's a good record, 100%. Not bad, is it? Okay. So you went to Denver University, right? Yes. And you were an all-American, is that what they say? Yeah. What does that mean? Nei, det er sånn at du har, i alle amerikanske sporter så har du det som heter all-American, hvor du har tre lag, du har et første lag, et andre lag og et tredje lag, hvor du da... Jeg tror det er litt forskjellig hvor mange utøvere de plukker ut til hvert lag, men jeg tror på golf så var det omtrent 15 eller 20 som var på første laget, 15 på andre laget, 15 på tredje laget, og det kommer egentlig helt an, litt an på, eller veldig mye an på resultatene dine da, og hvordan du gjør det i National Championships, og så etter det er det noe som heter Honorable Mention, som er sånn hvis du for eksempel har hatt et fantastisk år, sånn som jeg hadde, hvor du ikke har den beste head-to-head-rekorden, hvor du spiller mot de beste skolene, for min skole var jo ikke ranket så høyt på slutten, så vi kom aldri inn i de aller beste turneringene, så jeg hadde jo ikke noe rekord mot de beste, men jeg hadde veldig god rekord mot alle andre, så jeg var ikke høyt nok oppe til å komme inn på første, andre eller tredje laget, men jeg ble fortsatt fikk da honorable mention, fordi at jeg hadde spilt såpass bra. Cool. Så jeg har en sånn plaque med deg, ganske kult, med masse fete navn på. So where did you go when you went to college, was it always to try and get to the tour eventually, or was it just to see every step of the way to see how good you could be and just you just took it as it came, or did you want to be a tour player? Jeg visste egentlig ikke helt det, så jeg dro, og så var det gøy, og jeg skulle jo spille golf og få meg en utdannelse, og så jeg hadde liksom ikke noen mål og mening med det i det hele tatt, og så andre året så hadde jeg fått nye køller uken før av coach, som i ettertid har vist seg at det var helt feil. Det var forskjellig liksom sånn kickpoint i alle sammen, og de var ikke stabile i det hele tatt, men jeg hadde fått nye køller og hadde litt selvtillit til de, og så plutselig vant jeg en turnering og syntes at det var veldig gøy da, for det var nytt nivå, vi hadde vunnet en turnering. Jeg hadde jo aldri vunnet på det nivået før, og da begynte jeg liksom å innse at ok, det her var jo en veldig god følelse, og så da begynte jeg å trene veldig mye mer seriøst, og så har det bare gått steg for steg. Cool. You know, looking back now, you know, because you always hear this, well, I hear it a lot anyway, with the kids that are leaving to go to America, there's always this debate, should you go to college, or if you're good enough to turn pro, you should turn pro. That's always going to be a debate. But looking back now, has that been a catalyst to where you've got, that you went to college, you had that experience, and you went through all those levels, played those tournaments, and got that access? Do you think that helped you along the way, or? Jeg hadde aldri vært proff uten at jeg hadde vært i USA. Nei, jeg var ikke god nok. Ja. Så enkelt er det. Jeg hadde jo aldri fortsatt med det hvis ikke jeg hadde vært der borte og fått 4 år å trene og lære på. Det er jo ganske god voksenopplæring, og plutselig være 9 tidssoner unna hjemme og måtte gjøre ting selv for en første gang. Det var litt heavy faktisk, men det gikk jo bra det også. Because that's one of the things I hear the most, like in Norway the kids come back and say, oh, we played so much golf. You know, it's like really lots of practice and lots of play. Because over here, there's like a little mentality to stick to the range. But is that one of the things that surprised you, how much they play and play tournaments? Or? Ja, du spiller jo, vi spilte 13 turneringer i året da, på 30 uker. Så det er annen hver uke er det omtrent en turnering. Og så er det jo veldig mye qualifiers. Det er veldig mye fokus på det at du skal egentlig bare varme opp og så ut og prestere. Vi hadde en litt annen struktur på min skole, hvor det var liksom litt mer grinding og basic trening og 9 hull. Men vi hadde jo dager hvor det bare var liksom skole fra 8 til 12, startet klokka 2. Og da var det ingen gimmies og 2 steps off the back tees, sa alltid coach. Hvis vi lurte på hvor vi skulle spille fra, så så langt som overhovedet mulig, og ut og spille. Cool. Gonna jump over 7 or 8, 9 years now. Go back to November last year. The grand final of the Challenge Tour, knowing that you were going to the last tournament of the year with a card in place. I just want everybody at home who's listening to understand, you know, the sacrifices for all the years that you've been, the injuries that you've had, the sacrifices that you've made, the hard training, the comebacks.
you know, can you share with us what that moment was like that you didn't have to go there, you didn't have to go and win? Or, you know, you could sort of relax a little bit. I know it's hard to relax. I wouldn't know, but is it hard to relax in a tournament? No. No. So, you know, can you just describe to us what that felt like, that moment where you tapped the ball in on the last hole and you had a little moment to yourself to think about what you just achieved? Ja, det øyeblikket kom jo veldig mye før jeg hadde tenkt. Det kom jo allerede på eneren på siste runden. Det gjorde at den dagen var jo ganske krevende, for jeg klarte å fokusere. Jeg spilte jo ganske dårlig på søndag, men jeg var helt mentalt bare fjern, og var liksom, jeg følte meg så ferdig med det slitsomme året jeg hadde hatt. At selv om jeg kanskje, hvis jeg hadde gått en, jeg vet ikke hva, jeg måtte gått 5-6-7 under, så kunne jeg sikkert komme topp 3, men det var helt umulig å fokusere. Så jeg starter jo på hull 1 og spiller det hullet fint, og så sender jeg en ball OB på hull 2, og skjønte ikke hvorfor. Bare sånn, jeg var bare helt mentalt fjern. Og så bare fortsatte det den runden. Jeg klarte liksom aldri å refokusere, og, for jeg var så fornøyd. Jeg hadde klart det på en måte prøvde å få til, og det hadde jeg klart før jeg skulle ut og spille, så jeg klarte ikke å få noen energi til å spille den runden. Så, men det var jo veldig deilig å være ferdig da. Så det var jo 4,5 timer hvor jeg egentlig bare var glad, liksom. Men jeg brød meg null og niks om hvor den golfballen gikk den dagen. It's like when it was all over, did you ever sit down and ever think about what you just done? Or, you know, because it's not, there was two ways to go and get your card. One was you could go back to the tour school, which now is scrapped at the moment, isn't it, because of what's going on, and the challenge tour. So the real hard way is go and get your card on the challenge tour, which is probably the right way. Because, well, is there a right or wrong way? You get your card, sorry. But, you know, that was just testing you to see whether you're good enough to make the step up. Is that how you saw it, or? Ja, challengeren jo så tøft. Det liksom, det jo 22 turneringer jeg spilte, eller hva det med liksom, med død fokus hver uke, for du må komme topp 5 eller 6, for det der liksom poengene ligger da. Hvis du faller lenger ned, så får du, klarer du køtten, og så kommer du nummer 50, så får du 500 poeng. Vinner du, får du 32 000. Og så får du 18 for andre plass, og så bare raser det nedover, så du må liksom ta sjansene. Du kan jo ha et bra år hvor du ikke spiller så bra, som i helgen og sånn, og så kommer du nummer 40 på challenge-turen, hvor du har spilt skikkelig fin golf, du har bare ikke fått i den ene putten, eller den ene chipen nære, eller den ene ballen i vannet, liksom. Så det liksom en sånn mental kamp hele året, hvor du kan ikke slutte å prøve, for da taper du de viktige poengene, og så det alltid en som misser 20. plass med 50 euro. Sånn som han sånn, chippet i på siste når han møller, han dansken. Det liksom, hvis han hadde mistet den, så hadde han ikke vært på Europa-turen. Det en tøff chip, liksom. Han satte den, så gikk jo det fint. Så det man må holde på helt til slutten. Men mindre man safe, da, sånn som jeg var, da det jo, men jeg vet ikke hvor bra det var at jeg slappet av, men jeg klarte ikke å gjøre noe annet, så sånn var det. Congrats. Takk. Pretty cool. Pretty cool to have the card twice. Yeah. What's really interesting is that you got the card and then you were going to get a good run at events. You were going to get 3 events in South Africa. And obviously that might have given you a chance to get into the first tournaments this year if you'd have had some good results. Yeah. But unfortunately, what unfolded, which now means that you know, you might have to miss out a few events. How do you mentally, because we're in Oslo, it's not quite minus today, but it is very minus, and there's 6 foot of snow outside. Well, not quite, but it's a lot. And you're a European tour golfer, and you're not getting in at the moment. How do you mentally keep yourself in a position that's ready to go? Jeg orker ikke å bry meg. Helt liksom de siste 2 årene, og når livet har blitt sånn som det har blitt. Jeg har bare sluttet å orke. Jeg orker ikke mer. Det er så teit å henge seg opp i sånne ting. Så jeg prøver bare ikke å bruke noe energi på det, og så prøver bare å liksom være så matchfit som jeg kan være når jeg er hjemme. Nå drar jeg om en uke på treningsleir, og da får jeg heller legge et bra grunnarbeid, sånn som jeg gjorde før sesongen i år. Så jeg kan i hvert fall føle meg sterk og klar og teknisk på nett før jeg skulle ut og spille, for det er ikke så lenge siden jeg var ute og spilte golf. Så hadde jeg kommet inn på en eller annen måte i Abu Dhabi nå, så hadde det, jeg hadde sikkert vært litt rusten på eneren, men da hadde jeg jo dratt i morgen eller over i morgen i stedet for å få mer tid. Men nå som vi bare skal ha treningsleir, så blir det jo 2 uker med trening før jeg skal spille turnering, og så de turneringene jeg kommer med i, det er de jeg kommer med i, og så, nei, jeg orker ikke. Jeg orker ikke å bli irritert eller stresse eller noe sånt.
Fotball spiller bra, det løser ganske mye det. So you're like away from the golf, you're still having to stay mentally tough as well, you know, to keep yourself up and ready to go. Espen, I've got some questions for you. One of the things that I was thinking about coming into today was I wanted to ask you, what is high performance to you? What does it mean to you? Nei, det må være stabilitet på et høyt nivå. At man klarer å gjøre det samme gang på gang, og variasjoner av det uten at det skaper noen store, store feil. For det er så, spesielt i golf, så føler jeg at det er så mange måter å være god på. Liksom du kan være folk som sløyser seg rundt på turen, og hukker, og er god til å putte, men alle har liksom noen ting som de er ekstremt gode på, som de gjør riktig hele tiden, og veldig bra hele tiden. Og det er det å kunne liksom komme seg til et nivå, og så holde det der så lenge som overhodet mulig, tenker jeg er high performance. Looking back now, you're very early in your career still. Would you still say you're early in your career? På Challenger førte jeg meg gammel, for der er det jo bare 22-åringer. I didn't say, how many times did you win on the Challenger? Nå har jeg vunnet fire. Fire times. Fire times. That's on camera. Oh my god. Jeg har vunnet fire ganger nå. Så jeg var to ganger i 2012, en gang i 2016 og en gang i år. Okay. Så jeg bøtte med topp 10. You're a winner. Does that mean you're a winner, pal? Ja, på den, ja. Not bad. Men nå skal jeg prøve å vinne på neste nivå. Okay. So you're an old guy on the Challenge Tour, but you're a young... How many times have you held the tour, Carl? Two or three? Fire. I should have known that, shouldn't I? Ja, fire ganger. Really bad. Fire ganger. Four times. Tror jeg. Fire, ja. Jeg tror fire. Okay, so you've got tons of experience. Amateur golf, pro golf, winning. Four times on the European Tour. What advice would you give a younger Espen Kostad, starting out again on your journey to becoming a tour player, or maybe a tour winner? Ja, nå har jeg ikke kommet så langt ennå da, at jeg har vunnet på Europaturen, men det er jo neste målet. Men altså, jeg kan liksom ikke angre på noe som jeg har gjort, som liksom jeg føler at jeg burde gi noe veldig sånn valg til en tidligere versjon av meg selv, bare men fortsette å trene hardt liksom, det har jeg gjort hele tiden, og jeg føler at bare den liksom aldri gi opp mentaliteten er jo veldig nyttig da. For hver gang man liksom har kommet gjennom et eller annet som er litt kjipt, så er det jo lettere. Jeg spiller jo golf på pur glede. Jeg elsker golf. Og det har liksom gjort at jeg har ikke sluttet. Bare for at jeg synes det er så jævla gøy å spille golf. Så bare fortsette å ha det gøy og elske det man driver med. Cool. What would you say has been the highlight of your career so far then, looking back? Do you have a highlight, or... Ja, altså 2012 var jo det største høydepunktet, liksom å vinne hele greia. Men den første seieren var jo veldig gøy, og liksom veldig stor. Men jeg føler at den siste jeg hadde nå i Danmark var liksom den diggeste av alle. For at det har vært så vanskelig nå egentlig siden 2012. For jeg har ikke spilt så mye, og det har vært liksom mye motgang da. Så det at jeg klarte å bevise på den vanskeligste banen i år at jeg klarer å slå ballen helt rett i en uke, uten noe tull, nesten. Det var fett. Jeg spilte så bra, og det var så dårlig vær. Det regner og blåser, og liksom, men driveren og jernslagene går bare liksom, dit jeg sikter stort sett hele tiden. Da. På tøffe forhold, og lyng, og motvind, og sidevind. Og det var liksom, det var ganske stort, faktisk. Mm. Fantastisk. Jeg har fått et spørsmål. Ja. Espen, hvordan ser en normal dag ut for deg når du trener før et event på Challengerstolen? Alle dagene er litt forskjellige. Stort sett så prøver jeg å reise søndager eller mandager. Så hvis jeg reiser søndag, så prøver jeg liksom bare å ha en lett treningsdag med golf, bare et par timer, for jeg har jo liksom bygd opp litt erfaring opp igjennom, og så er det sånn at etter at jeg har flydd, så bare har jeg sykt dårlig hånd-øye-koordinasjon. Så jeg føler at kroppen liksom ikke er synkronisert, da. Så jeg prøver å ta det veldig rolig på mandager stort sett. På Challenger i år så har jeg spilt mye pro-am, og de har stort sett vært på
onsdager, så tirsdager går da liksom til å trene lengdekontroll, alle basic. Jeg har liksom en sånn basic rutine som jeg har på putting, på chipping, på range. Så jeg trener liksom alle de tekniske tingene, oppstilling, grep, liksom wedger og sånn på rangen. Og så prøver jeg å trene mye lengdekontroll, slå mye kortputter, mye speed. Og så har jeg liksom en sånn basic sånn bunker-chipperunde som jeg prøver å gå gjennom. Det tar noen timer da. Hvis ikke det er pro-am, så liker jeg å spille 9 hull tirsdag og onsdag, sånn at jeg kan på en måte ikke spille 18 hull, og så misse trening, om du vil. Så jeg prøver å spille 9 hull, og så trene litt, og så dagen etterpå, så tar jeg da flere av de basic øvelsene som jeg liker å gjøre, og så spiller jeg 9 hull. For da får jeg også 2 dager i tilfelle vinden for eksempel endrer seg, så altså, den blåser jo aldri fra samme sted. Så prøver jeg også å få så mye inntrykk av banen i løpet av 2 dager som mulig, da. Men jeg gidder ikke å spille 36 hull, for hvis jeg spiller liksom golf fra tirsdag til søndag hver uke hele året, så blir man jo helt mentalt utbrent. Så det er fint å liksom ha noen lange dager og noen korte dager. Hvis det svarte på spørsmålet. Is golf still fun for you? Altid. Is it still as fun as it was in junior days? Ja, ja. And what do you look forward to the most, like? When golf er det beste som finnes. You'll always be a golfer. Mm-hmm. Det er jo så enkelt spørsmål. So, nei, men alt er så deep. Yeah, I think it's an important one, because you know, you do see a lot of golfers as they get a bit older, they don't look like they're having as much fun anymore, and you know, obviously because it comes with massive challenges that people don't see, like injuries, you know, playing poorly, not making enough money, traveling, you know, all the things that people don't see. They just see the top 10 players every week playing great, don't they? So, and you've got to be asking, you know, is it fun? But det beste for meg, det er å gå ut klokken 7. Når det ikke er et menneske rundt, altså ingen mennesker. Man bare møter opp helt alene, slått noen putter, og så bare går ut og spiller 9-18. Mm. Det er det beste som finnes. Mm. Det er nesten bedre enn konkurranse. Bare, jeg har jo hatt så mye litt problematikk med å booke tee times og planlegge. Det er ikke det jeg er best på. Så jeg har jo bare bestemt meg for at 7.36, det er min tee time på Oslo Golfklubb, for det er siste tee time jeg kan gå fra back nine. Mm. Og da slipper jeg å bukke, og så blir jeg ferdig tidlig da. Så når det er sol i Norge på morgenen, og det ikke er en kjeft på golfbanen, og jeg kan bare gå ut og spille helt alene, det er det beste jeg vet. Ja. So, not moving away from you, because I think we've talked a lot about so far what you've been doing, but we're going to move on, not quite yet. But there's some people sat in this room, actually, that are in the room listening to this. But there's a lot of people at home that, you know, they just want to hit the ball a little bit better. You know, they're just trying to find that little bit extra way to hit it further, hit it straighter, get a better contact on the club face, shape the ball differently. You know, when they're in a country that's really difficult to see the ball fly regularly, you know, and you face those challenges yourself. And we're going to move on to hit some shots soon and watch you hit some shots. But how would you recommend that people approach that in Norway, being 6 or 7 months inside and wanting to be better? Where should they look for improvement? That's a difficult question. Hos en trener. Nei, det er et superenkelt svar. Mm. Det er, man må få en trener. Altså, hvis du vil bli bedre på noe, så har du en trener. Du gjør det ikke selv. I golf så er jeg veldig glad i å gjøre det selv. Mm. Men det er teit. Mm. Jeg har trener, Tiger har trener, alle eller proffgolfere har en trener. Hvorfor har ikke amatører en trener? He's got his indoor full swing today, yeah. Hasn't he? Jo. Tiger Woods, he's got one of these. Nei, men altså, det er bare, man må bare investere i det. Mm. Utstyr, altså, det har minimalt å si. Hvis jeg for eksempel plukker opp køllene til kompisene mine, så klarer jeg å spille bra uansett, for at jeg kan spille golf. Mm. Fordi at jeg har ekstremt god grunntrening. Hvis man ikke har god grunntrening, så har det ikke noe å si hva du må ha en trener. Så må du gå og ikke ta liksom tilfeldige pro-timer. Du må stikke til en fyr da, sånn som for eksempel deg eller noen andre, som må si, der har jeg lyst til å bli bedre på. Jeg er dårlig på å chippe og putte, og jeg slicer. Det er en klassisk golf liksom setting da, med en 17 handicapper, 20 handicapper.
Så må jeg si jeg først og fremst vil jeg slutte å slice, og så må jeg bli bedre til å slå kortputter, for jeg fire putter fem ganger per runde. Mm. Så kan treneren hjelpe deg, da. Ikke sant? Mm. Her er det du skal gjøre for svingen, det er det vi kanskje ligger mest tid på om vinteren, og så når man kommer ut, så må man jo kanskje få noen pøtteøvelser, da, og så må man bite i det sure eplet og ikke gå på rangen, og ikke gå ut og spille kanskje halvparten av gangene. Altså, det kommer helt an på hvor lyst man har til å bli bedre, da. Men det er mye slag som forsvinner bort på grunn av dårlig planlegging, og, og liksom bare det at man har lyst til å spille golf, og så er det mye morsommere enn å trene. Men det er jo mye morsommere å spille golf hvis man har trent, tenker jeg. I'm gonna be better. Det er den harde sannheten, altså. I'm gonna be better golfer. I got a great golf coach, Espen Costa, as my new coach. He's the man. You know, I think you're the smartest golfer that I've met, to be honest. Thank you. That's a big compliment, by the way. Because, yeah, I don't want to say the next thing. But, you know, I do know you a little bit. But one of the things that struck me about you, watching you from a distance, was your ability to develop your skill level and to be able to go into onto the course and produce those shots that you had to produce under high levels of pressure. I think everybody plays golf in pressure. It doesn't matter what the level, but to some degree, they're under pressure, aren't they? Yeah. They're practicing in a way where they're going to go to the golf course and see if their skills stand up against themselves and the golf course. And if they don't, then what do they do? But one of the things about you that I noticed the most was that you practiced shots that you executed on the course. How did you do that? I learned that day, though. That wasn't a plug. That wasn't a plug. That wasn't my point. Han setter seg opp for slam dunk, ikke sant? Jo, men det var jo det vi begynte å gjøre da vi begynte å jobbe sammen etter at jeg kom hjem fra USA. Det var jo en stor greie, for jeg ville jo bare slå drå. Og du hadde jo helt andre planer for det. Så det hjalp jo det. Også, vi hadde jo noen timer der på Losby. Vi stod og slo drå og fade og drå og fade og drå og fade og drå og fade. Og det føltes som at det aldri skulle slutte. Men det hjelper jo. Selv om man ikke nødvendigvis slår, ja, sånn som nå da, så slår jeg for eksempel bare nesten utelukkende fade med driveren, lav fade. Jeg er sliten med å slå høy drå, den går i skaven veldig ofte, og så slår jeg drå med hjernene. Det er liksom, det er sånn det har blitt, men det å kunne gjøre de andre tingene er veldig viktig. Liksom, det er jo, man må jo bare bygge seg en skikkelig god base av ting man klarer, og så må man spille på det trygge på golfbanen. For det handler jo ikke om å slå perfekte slag hele tiden når du er ute og spiller golf, det handler om å slå bra nok. Mm. Og du trenger ikke å, du kan jo gå 63 på en bane, spesielt i Norge, uten å, i hvert fall som proff da, uten å ha den sykeste dagen i ditt liv. Men du har bare misset bra. Så må man ha de ferdighetene til å kanskje klare det ene tøffe slaget av og til. Mm. Men det handler jo bare om trening. Altså bare ha en avslappet tilnærming til det man prøver å bli bedre på. Og så prøve å gjøre det samme på banen. Men man må jo prøve på trening. Jeg har jo gått nå på Bogstad i hele sommer, og så har jeg prøvd å fokusere på liksom å slå bare vanskelige slag. Og da blir jo de slagene mye lettere på turnering, for at jeg har stått og prøvd å slå på det høyre platået på hull 9 på Bogstad. Men jeg har vært 400 til 8. Det har vært ganske mye. Og så har jeg slått to ballrobe, da, for at den skal opp på det øverste platået, sånn at jeg kan gå på to, i stedet for å sikte på Holmenkollbakken og ta den safe ruten, for det blir jo ikke noe bedre. Men det hjelper jo når man skal utspille konkurranse, når man faktisk har sett at man har klart å gjøre noe riktig på trening, i stedet for å feige ut på trening. Det er teit, synes jeg. Cool. You know, when you won this year, you won in Denmark, didn't you? Was it windy? Yeah. Yeah, did you have to... Did you have to control your ball flight a little bit differently than you normally would, or did you have to call on those skills then, or? Yeah, det var bare lave slag. All of them were low. Ja, alt yeah. Var lavt. Mm. Altså, det var det blå der på Esbjerg, det blåser hele tiden. Mm. Det blåser liksom 2-3 køller hele tiden. Så du må jo bare slå de lave. Slår du de høye, så bare går du ut i lyngen da, så begynner du å hakke der, og det er ikke noe morsomt. Det gadde jeg ikke. Mm. Jeg slo bare sånne lave bullets i ene. 2 uker da, for vi var der på 2 turneringer. Do you think any 2 golfers deliver the club at the same? Vanskelig spørsmål. Det er vel likheter, men det er vel ingen som gjør det helt likt. Vi er jo alle forskjellige. Or, you know, the golfers you play around. Do they all play different types of shapes or shots, or are they all trying to hit it as straight as they can? Ja, sånn som utstyret har utviklet seg nå,
så slår man jo ballen rettere og rettere. Så det er, det er mange der ute som spiller med veldig lite skru, men alle har da noe. Mm. Men alle svinger er jo forskjellige. Det er umulig å svinge likt. Cool. I think it's time to move on. We're going to do a little bit of a change in the studio. And we're going to see the master in action. Oh my. So we're going to play you a little bit of a clip now. For those who are watching on YouTube, those who are watching on Instagram, you're going to see behind the scenes of people moving. But how long is it, Klaus, before we're back? Yeah, 2 minutes. 2 minutes and we're back. So watch the video that's about to be played to you. And then we're going to watch Espen hit a few shots. Cool. Cheers. Like when you play in South Africa, right? How much shape was you looking to get with your driver? Nothing. Nothing at all. Because it's so such high altitude, everything spins much less. Right. So you're just trying to hit it as straight as you can. Yeah. Can you give us a really straight drive? Yeah. So a little fade will be much less fade because it's yeah. at altitude. Right. So. Just like that. But I would try to hit it something like that. So beautiful. And that would obviously come out much quicker because this ball spins so much less. Yeah, I don't know. Is this too close? We're live. Okay, welcome back. And Espen's just going to set the TrackMan up to... There's no signal on the TV. It's right there. Oh. So this is not as professional as it looks. I can talk for a little bit while he gets his lines in place because that's particular to every player. But one of the things that I'd like to say that I notice the most about golfers who come into the centres to practice in the winter is one of the big distractions is the mobile telephone. So going back to what Espen was saying to you there is we now have the telephones and the watches. And Espen was sort of saying the best way to improve is to have focus when you practice. And I, as an observer, as a golf coach myself, when I walk into the centres, I often watch people how they practice on the indoor centre. And don't shoot me down, but when I'm watching, it doesn't look very productive. And I notice that the watch buzzes a lot and the phone's buzzing. And I know some of these radars now are on the phone, so all the messages pop in. But one of my recommendations to you would be to try and turn that on to some sort of silence or turn the notifications off and maybe sit down when you get to the center and give yourself 5 minutes to just calm yourself down and bring yourself back to the present moment because of life, family, work, job, dogs, everything that come into play that will affect you. And for example, this morning I had a client, he texted me, I'm 10 minutes late, he crashed his car on the way here and he came into the room and he was all over the place and he shanked a few shots and we just had to sit down and take 10 minutes. So I see that happening regularly, especially the 5 o'clock lesson. Someone who's racing from work, I generally know in my mind that we're going to take 10 or 15 minutes to calm down. So that would be my tip to you. Bring yourself into the present moment and ask yourself what your intention is for your session. Maybe that 50 minutes, 45 minutes, maybe write it down the night before. Anything like that, I would say create intention, make it clear, and you've got half a chance to make a productive session. So just a little tip from me. How good was that? That was excellent. Do you want to hit a few shots, pal? Yes. I'll give you a few to warm up. Is there anything in particular you do when you come onto TrackMan? Obviously, you're very particular about your lines. Do you like to set up the machine yourself? Ja, jeg gjør det alltid selv. Yeah. Det må gjøres på min måte og kun min måte. Yeah. Jeg er litt over gjennomsnittet opptatt av å ha kontroll over det jeg driver med, så
Okay. Det er ganske viktig. Jeg prøver bare å få rette linjer, sånn at på en måte jeg skal slå fra samme punkt hele tiden. Så da kan jeg like godt ha alt satt opp akkurat sånn som jeg vil, da. Så det er liksom, for meg så er det ekstremt viktig å bare vite at jeg bruker alltid pinnen nesten når jeg slår. Mm. Bare for å vite at det er rett. Og så vet jeg at nå skal jeg sikte på den ballen omtrent, da, inn i skjermen. Ja. Og så prøver jeg liksom, altså nå blir det jo bare litt oppvarming, da, men jeg prøver bare å danne en følelse av hva som er sånn noenlunde rett. Og så ikke legge så mye energi i liksom å gjøre det helt teknisk perfekt, men bare liksom få en feeling at jeg er litt smooth i kroppen, da. You know, everybody's got access to the launch monitors now, even the new one from Garmin, the R10. Have you seen that one? It's a very small device that you can put behind the ball. It's made radar technology accessible to more people. And I do see more and more in the centers now, but when they put it on, they're getting a lot of information. What numbers do you tend to have on when you're hitting on TrackMan Pal? Is there anything in particular we should put there? Or? Nei, altså, det som jeg liker, og når jeg trener ute, så er jeg kun på carry. Jeg bruker bare, for det er det eneste, jeg vil bare vite akkurat hvor langt jeg slår hele tiden. For da kan jeg slå en bra sving, hvis jeg begynner å tenke for mye på tallene når jeg står ute og slår, yeah. Så blir jeg jo helt koko. Så lengdekontroll er jo det viktigste på banen. Ja. Yeah. Sånn at du kan vite liksom at ok, 80-eren, nå gikk den 152, da. Hvis jeg slår den 10 ganger til ute, så går den pluss minus 2 meter. Når jeg da kommer på et hull, så vet jeg at nå er jeg i hvert fall riktig kølle, og da kan jeg bare slå den svingen jeg liker å slå. Mm. I stedet for at man står der og så, ja, det er 145 over den bunkeren, jeg vet ikke helt om den her går akkurat det, kanskje jeg slår den litt hardere, kanskje, jeg vet ikke, er det 7-eren, er det 80-eren, liksom, når alle de tankene begynner å komme, da, det er jo da man begynner å virkelig lage problemer for seg selv. Så det som er litt digg er at jeg vet at nå kan jeg bare stille meg opp her, og så går den her mellom 152 og 156, da, så kan jeg bare svinge en helt normal sving, og så går den forhåpentligvis den lengden jeg vil. Det er liksom det aller viktigste, da. Da kan jeg slippe løs og slipper å liksom tenke for mye. Men jeg liker å ha, siden jeg har den satt opp sånn som jeg vil, så liker jeg å ha path og face to path. Og carry, egentlig. Spin og sånn, det bryr jeg meg ikke så veldig mye om. Eller launch, eller... Det er ikke så farlig for meg. Jeg vil bare liksom... Jeg stoler på at TrackMan gir meg det slaget som jeg slår på skjermen når jeg kommer ut, at de to er rimelig like, og så trener jeg bare lengder. Og hvis pathen plutselig begynner å være -5, -4, så må jeg kanskje tenke at, oi, kanskje jeg kommer litt mye innifra, men den pleier å være ganske stabil, da. Sounds simple. Det må være enkelt. Yeah. Det er så lett å overkomplisere, men jeg synes det er ikke noe vits. So you know when you're playing these tournaments and you're out on the tour, when you're playing, do you play with any thoughts, swing thoughts or technical thoughts, or are you completely free? Or helt, jeg prøver å ikke tenke teknikk på noen måte. Det all den jobben den gjør jeg på trening. Og på banen så handler det bare om å slå ballen dit jeg har lyst. Så hvis jeg slår fade på rangen en dag, så blir det fade med hjernen. Altså da gidder jeg ikke engang å prøve å endre på det. Så som nå, så hadde jeg spilt med den her i dag, da, så er det sånn, ok, jeg klarer sannsynligvis ikke å få bladet dit jeg vil, så da sklir den litt høyere, men da får jeg bare sikte litt venstre i dag. Spille på den følelsen. Ingen prøver å ikke ha noen tanker. Bare puste ut før man slår, og så svinge. Og la det flyte. Alle tanker er vanskelig å forholde seg til. De er i veien for hvor man skal slå. Fantastic. Thank you. You know, what you said there a minute ago was really interesting. You sort of said if you were slicing it and you didn't want it, you'd sort of try and hit a different type of shot. And recently, Tiger Woods, I don't know, everybody was watching the Tiger Woods video of he hit all the 9 different shots for his manufacturer company. Would you say that would be a really good way for all golfers to practice, to learn to control the curve on the ball before they try to hit it straight, play those shots and learn how to deliver the club more effectively and efficiently? Or would you stand there and try and hit it straight all the time? Nei, jeg hadde prøvd å trene på alt, men ikke sånn veldig mye. Altså, det burde ikke være hele treningen. Altså, sånn som for eksempel når jeg trener med Anders nå, så starter vi jo alltid med liksom at
jeg kjenner på grepet sånn her, så har jeg liksom, den skal være akkurat venstre om den høyre, om den lille dotten på grepet. Det er liksom det første vi gjør, så tar jeg vanlig liksom høyrehåndsgrep, så stiller jeg meg opp, så prøver jeg å ha fokus på føttet. Det er alltid starten av hver eneste session. Så prøver vi liksom å slå en 15-20 baller hvor jeg bare liksom har perfekt oppstilling med alle vinkler og alt sånn som jeg skal ha det. Perfekt ballplassering, liksom alt skal være teknisk riktig. Svinger veldig mye, liksom gjør mye sånne smådriller sånn som det her. Liksom, jeg jobber mye takeaway om dagen, så skal jeg ha den utenfor hendene, for jeg går jo sånn, litt overdrevet. Så jeg prøver å jobbe inn her, litt bow på toppen, som er helt umulig for meg. Jeg har ikke håndledd til det, men vi prøver å holde den så rett som mulig. Og liksom, det her er starten på hver eneste session, så vi jobber bare basics i starten, hvor liksom alt skal se helt perfekt ut, og så liksom slutter jeg med det, og så prøver jeg å slå de forskjellige slagene. Fantastisk. Så mye puncher. Jeg spiller jo høyt. Det har jeg alltid gjort. Alltid slått høy drå. Og så har vi nå jobbet på ballflukten min ned, sånn at jeg skal bli bedre i vind. Mm. Så da er jo liksom punching, liksom bare veldig mye lave ballflukter. Da klarer jeg å slå høyt og lavt. Men hvis jeg bare slår høyt, så klarer jeg bare å slå høyt. Men hvis jeg slår lavt, som er da det motsatte av det jeg pleier å gjøre, så klarer jeg også å slå høyt, bare å slå vanlig. Og så når jeg kommer på banen, så tenker jeg bare slag. Jeg tenker ikke, liksom, hvordan skal jeg gjøre dette her? For den jobben har jeg jo holdt på med nå i et år, så jeg vet jo hva jeg skal gjøre, så jeg må bare gjøre det. Fantastisk. Cool. Do you want to hit a couple more? Can we take the challenge? Can we hit the 9 shots? Are you up for it? Yeah. That was maybe more. Maybe I'm up for it. Da får du calle, da. Okay, you want to hit a few more? Or... Nei, klin til. Okay, low fade. Skal jeg forklare hva jeg gjør også? Yeah. Hva faen? Do you want to... Should we hit it? Jeg banner. Ja, det som skjer da, er jo at hvis min vanlige oppstilling er her, for et vanlig slag, så prøver jeg bare å åpne meg selv opp litt. Og så er det sånn at når jeg skal slå lavt, så prøver jeg å få venstre skulderen mot venstre kne. For det gjør jo at hvis skulderplanet mitt går den veien, så er jeg jo høyt oppe. Så her så er jeg lav, så da er det mye lettere å trykke ned i ballen. Så jeg prøver bare å stille meg litt åpen, og så ha køllbladet dit jeg skal, og så litt rann venstre skulder mot venstre kne. Så får vi bare be om at den skrur den veien. Did you get it? Did you... Ja! Hæ? Not bad. Ja, det var ikke gærent. What would you give yourself out of 10 for that one? Ja, den var jo nesten perfekt da. Okay, let's mix it up a bit. Give us a high draw. Ja, så da blir det jo bare... Dette er jo veldig enkelt for meg, for jeg spiller jo sånn her naturlig. Så da tar jeg bare vanlig oppstilling, og så bare prøver jeg egentlig bare å ha ballen litt frem i stansen, lukke stansen bare en millimeter, og så bare svinge liksom med god flyt. Det er det jeg trenger å tenke på. Did you get it? Ja. Oh, look at that. Så den lander jo opp på streken. Skills to pay the bills. Men det er det jeg kan best. Det er liksom, det er det enkleste i verden, er å slå en høy drå. For det har jeg gjort helt siden jeg startet å spille golf. Så det er de andre som er vanskeligere. Men, fantastic. Can you give us a high fade? Ja, da blir det samme konseptet da, som å slå den lave, det motsatte av drawn. Så her må jeg også da bare føle meg fri, men jeg må sette ballen foran i stansen, og så føle at jeg liksom, at jeg nesten cutter den litt opp i luften da. Så prøver bare å svinge, så puster jeg, liker alltid å puste ut. Når jeg... Det har blitt en sånn ny greie. Jeg føler meg avslappet over ballen, så jeg tar alltid et innpust, og så bare svinger helt fritt. Og så stikker jo denne gårde opp i lufta. Men denne er absolutt vanskeligste slaget. Det er veldig ofte når jeg skal slå den høyt, at jeg blir litt rask, og så skal jeg passe på at den skrur. Så skrur den litt mye. I think this machine is really good, the delay, because it gives you that little moment to ask yourself, did I do what I said I was going to do, doesn't it? Yeah. And that's kind of what I would ask myself all the time. Do I think I did it? And then that's really the feedback you want to give to yourself. Ja, yeah. Så på denne her da, så vet jeg ikke, for vi har ikke de nummerne oppe akkurat nå. Men jeg vet jo ikke da, jeg tror det var sannsynligvis at køllebladet bare var litt åpent da. Så jeg overdrev det jeg gjorde for å gjøre det riktig. Okay, so we've been left, we've been right. How would you hit a straight shot, mid-flighted straight shot then? Da har jeg bare... en pinne som sannsynligvis går dit jeg sikter. Og så tenker jeg bare liksom, ok, hvis drå er der, og fade er der, så må jeg bare prøve å treffe et eller annet sted i midten. Så det er bare helt normal oppstilling. Og så må jeg bare være litt på en måte tightere
i svingen enn det jeg skulle vært hvis jeg skulle slått en høy drå. For jeg må holde køllebladet litt mer. Det gikk jo ganske rett da, det gikk bare rett høyre. Men det er jo veldig vanskelig å slå helt rett. Det er mye lettere å sette litt skru på ballen. Ja. Så helt rett er liksom, hvis du bommer bare bittelitt på liksom 1 grad på trackman, på køllblad, så går jo ballen 6-7 meter høyre. Så det er mye lettere å da slå de små skruene, for da kan du kan liksom overdrive skruen eller underdrive den, og så blir det mye jevnere resultat enn det blir hvis du prøver å slå helt rett. Ja. So, if that was like one of our golfers in the center hitting that shot, and it wasn't the outcome that they wanted, what should they then do to make the change? Det er jo den her som bestemmer. Ja. Så jeg må jo bare stille meg selv spørsmålet, hva er det som jeg gjorde gærent der, og det var sannsynlig at jeg litt uopparmet, og litt åpen, altså med køllebladet. Så da må jeg bare fokusere. Det jeg liker å gjøre, hvis jeg slår et sånt skikkelig driftslag, sånn som det, så bare skruer jeg ned tempo, og så prøver jeg å gjøre det teknisk riktig en gang. Så da må jeg fokusere her da, på takeawayen min. Ja. Og så må jeg ta en helt perfekt takeaway med rolig tempo. Og så kan jeg gå på en gang til, da, for da har jeg bygd en følelse av hva som er bra. For den gikk jo mye rettere, ikke sant? Når jeg bare skrudd ned tempo litt. Så da, hvis jeg ikke slår den helt perfekt, så prøver jeg bare en gang til. Og når jeg har bygd opp følelsen på hva som faktisk er rett, det kan jo være at pinnen min faktisk sikter litt mye høyere også, så kan jeg gå på igjen med normalt tempo. Så jeg prøver alltid å jobbe med, mest med tempo, og liksom bare det å ta det helt piano, og føle hva kroppen skal gjøre, og så kan jeg gå på litt mer. Fantastisk. I dag er jeg litt åpen, av en eller annen grunn. Det. Men sånn er golf. Det er jo, man slår jo ikke bra hele tiden. Is there any questions anybody sending in? Don't want to ask Espen, this is your chance to send some questions in and ask. Da må jeg begynne å slå rett. Espen, ellers så bare sitter du og ler av meg. This is your moment to get access to DP Tour World Golfer, Espen Kofstad. So if you'd like to send in some questions, please do so, because I'm not sure whether my questions to Espen are good enough. We have some prizes if you do send in a question. At the moment, if you'll be the only one, you win all the prizes. So, but Espen, I think what's interesting in what you really said there was, you know, a common occurrence that I find in a golf lesson is, I'm not sure if it's a golf lesson anymore, but yeah, is when golfers hit a golf shot, they often go, what did I do? What did I do wrong? Which is a natural thing to ask, which the hard reply to that, to the heart, would be, did you do what you said you were going to do? And most of the time it's a no. So then you get an opportunity to reformulate what you need to do to hit the shot you want to play. And that's kind of what you were saying there, isn't it? Yeah. You know, to you hit a shot, it wasn't quite what you wanted. You step back, you have a reformulation, you have another chance to do something different, and then you do it and hope you get a different result. Well, hope you should, right? Yeah. Is that exactly what you're... Ja, det er akkurat sånn der. Du må jo, men man må jo starte med å være ærlig med seg selv. Ikke sant? Hvorfor slår jeg de der til høyre da? De som jeg har gjort nå. Jeg har jo slått en bra fade og en bra draw på bestilling, også, men den rette, den sliter jeg med. Så da må jeg jo tenke over hva jeg gjør, og hvorfor den ikke går helt rett. Og da må man jo prøve å finne ut hvorfor. Og heldigvis så er jo jeg på en måte, jeg har jo, som jeg sa, et god grunntrening. Så jeg har jo svarene egentlig selv. Noen ganger så er det tekniske ting som er vanskelig å på en måte finne ut av selv, men jeg har jo, jeg vet jo hva jeg skal gjøre. Så da må jeg jo bare være ærlig med meg selv og innse at det var ikke det beste jeg har gjort, og så prøve å gjøre det riktig neste gang. Men det er veldig ofte at man blir stresset, og så bare smeller inn en ball til og gønner på og prøver å få det til å bli riktig, i stedet for at man tar seg litt tid, da. Det er mange ganger jeg står liksom, kanskje 40 baller på en time, i stedet for å stå og så hamre ut 100 stykker på en time, liksom. Det blir de 60 ballene ekstra, hvis ikke du legger noe liksom attention i de, så er jo ikke de verdt noen ting. Men minner du har en bra dag da, når man kommer inn i grooven, og så står og slår og slår og slår, det er jo digg, men hvis du misser litt, sånn som man gjør stort sett 90 av 100 dager man spiller golf, så må man jo bare ta det rolig og slappe av og nyte solen og prøve å liksom gå litt inn i seg selv og føle, hva er det jeg
hva er det jeg faktisk gjør gærent i dag, i stedet for å bare legge på en ball til, og jeg slår ikke de på banen uansett. Så går man ut på banen, og så bare sitter den 60 meter inn i trærne. Er det noen som kjenner deg igjen? Klaus. We have a question on okay. Instagram. Hvor mange timer trener du om dagen? Det, altså på, det kommer jo veldig an på. Nå trener jeg halvannen time om dagen, kanskje golf og gymmer. Og så gjør jeg mye annet også, sånn som for eksempel i morges så sto jeg opp, og så gjør jeg en halvtime med øvelser da, før frokost. Hvor jeg gjør litt stretching og mageøvelser, og jeg trente litt i slyngene mine, for jeg prøver å bli litt mer stabil i skuldrene og sånne ting, og så pleier jeg å trene en halvannen, to timer, kommer litt an på hvor jeg er og hva jeg gjør, og så stikker jeg og gymmer etterpå, og så er jeg blitt glad i å gå på tur. Så jeg går mye rundt i Holmenkollåsen og blir sliten. På turnering er det mye mer, altså turneringsdager er jo noen dager så står man jo opp fem, og så begynner jeg med disse øvelsene, og da begynner jo på en måte treningsklokka begynner jo å tikke, ikke sant, sånn. Så er jeg ferdig klokka 6 på kvelden, fordi man spiser lunsj, man spiser frokost, man går ut og spiller, det tar 2,5, 3, 4, 5 timer noen ganger, ikke sant? Og man spiller 9-18, og så skal man legge inn 3 timer trening etterpå, og så er det helt knockout klokka 7 på kvelden. Spørsmål til. Hvordan trener du mentaltrening? Ja, her er jeg jo inne på et spennende tema for meg, for jeg har identifisert at jeg er en personlighet som har et stort behov for kontroll i satsingen min. Så min mentaltrening er ikke nødvendigvis det å på en måte sitte og fortelle meg selv hvor god jeg er. For eksempel, eller sånn, jeg må planlegge. Så jeg sitter i mitt hode så sitter jeg og teller timer hele tiden. Hvor mange timer jeg har til jeg skal stå opp, hvor mange timer jeg har å trene, hvor mye jeg skal legge på det, hvor mye jeg skal legge på det, og hvis ikke jeg har den planen, så blir jeg mentalt veldig usikker. Men hvis jeg på en måte har alt planlagt sånn som jeg vil ha det, så kan jeg trene fritt, og da får jeg god selvtillit, og da er det veldig enkelt for meg å på en måte vite at, ok, hvis jeg gjør det her i den pøtten, jeg slår jo mye kortpøtter da, for eksempel, hvis jeg da ser at 40-50 enmeterspøtter på rad fra samme pegging går i, så vet jeg at jeg er ganske god fra en meter. Samme fra 10 meter, hvis jeg står og slår 100 10 meter som jeg har planlagt, som da går forbi hullet med en kort av en pinne som er 3 fot forbi, så får jeg selvtillit av det her, for at jeg vet at når jeg er skutt på banen, så har jeg bra speed, så det er jævlig digg. Og det er den måten jeg liker å drive med mentaltrening på, for at da gir jeg meg selv hele tiden positive ting, da, som er sånn, dette er bra, dette er bra, dette er bra. Så når jeg kommer på banen, så kan jeg bare slappe av, og så kan jeg liksom si til meg selv over ballen, dette her blir jo bra, for at jeg har jo trent på akkurat det her. Sånn bygger jeg selvtillit, da. Can we ask you to hit one more shot for us? Yeah. Can we see a low draw? Did we play that one? I don't think we did we? No, we haven't played Will you one. Tell us how you do it? Ja, så det er litt lenger bak. Altså, her er jo vanlig ballplassering. Og da går den bare litt lenger bak stansen. Og så er det samme konseptet som da den lave faden med venstre skulder mot venstre kne. Men jeg prøver bare å ta den akkurat på innsida av ballen. Så hvis på en måte fade er der, så er rett der, og så prøver jeg liksom å treffe akkurat innsiden av ballen, så på en måte pinnen flyttes litt den veien da. For da blir svingsporet litt rann inntil ut. Den skrukker lite den der. Så jeg er mye bedre til å slå skru enn det jeg er til å slå rett. Og spredningen min er høyre og venstre når jeg slår rett, men det er veldig tight landingsspredning når jeg slår skru. Så det er jo stort sett sånn jeg har spilt da. Jeg har slått mye lav draw i år. Samme driver, hvis jeg prøver å slå den rett, så slår jeg jo kanskje 5 av 10 i fairway, 4 av 10. Hvis jeg prøver å slå draw, så blir det omtrent det samme. Hvis jeg slår fade, så går jeg plutselig opp til 8 av 10 da, som er innen en grense jeg er fornøyd med. Så spredningen blir mye mindre med en gang jeg prøver å slå da litt større shapes som er lavere. Hvis jeg prøver å slå helt rett, så plutselig begynner det å gå høyre, så begynner det å gå venstre, og så begynner man å tenke, hva er det jeg driver med nå? Og da er det gøy. Ja, men det er jo ikke noe gøy. Awesome. I think that's just the best advice. But I would say that, wouldn't I? So, a question to you. Are you playing to your full potential? Nei. Why not? Jeg har jo mange ting jeg kan bli veldig mye bedre på. Det er noen ting jeg er jo på en måte, sånn de ukene hvor jeg har spilt bra i år, så har jeg jo
deler av spillet mitt som er akkurat der jeg har lyst til å ha det, men også andre deler som jeg kan bli ganske mye bedre på. Jeg, i år så har jeg jo ikke vært best på challenge-turen, for eksempel, fra 100 til, altså fra 50 til 120 meter, men utenfor og på green, så har jeg jo vært helt i toppskiktet. Så det er jo alltid noe man kan jobbe med. Så nå er prosjekt innenfor 120 meter er i gang. Og jeg trener hver dag på wedger og kortjern og sånne ting. Og når jeg blir god nok på det, så kan jeg begynne å nærme meg toppotensial. Fantastisk. Can we ask you to hit us a couple of drivers before we finish? Because I'd love to see you show us some of the shots you've got with that club. And yeah. Ja, det som er viktig å huske på da, er jo denne gear-effekten på Trackman. Så hvis det plutselig kommer en snap-hook, så... Det er ikke min skyld. Nei, så har jo bygget opp... Det som skjedde i sommer var jo at jeg hadde jo den driveren her, den har 8 grader loft da. Og det er jo veldig bra det, for jeg liker jo ikke generelt sett å se loft når jeg setter ned ballen. Da blir jeg litt småsyka ut. Men jeg spilte jo da veldig mye på det at jeg prøvde å slå langt i starten av året. Ikke fordi at jeg følte at jeg måtte, men fordi at jeg kunne. Og det gikk jo sinnssykt bra en god stund, og liksom jeg følte at wow, men dette her er bra, men plutselig så hadde jeg jo de første turneringene på året som var litt sånn, gikk litt høyere, litt venstre. Jeg skjønte ikke helt hvorfor, altså jeg hadde ikke noe base. Det var enten sinnssykt bra og liksom 280 meter, eller så var det kjempedårlige driving-dager da, så jeg fikk dårlige scorer. Så da var jeg hjemme, og så trente jeg litt, og så prøvde jeg å lofte opp driveren min, så jeg kunne slå den lave sånn at ikke den bare duppa. Så sto jeg på rangen i Finland før den turneringen, og den turneringen hadde jeg en skikkelig bra turnering, da plutselig traff jeg nesten alle fairwayene med driveren, for jeg loftet opp driveren litt, og tenkte, ja, den holder seg jo mye bedre nå i luften. Jeg sto bare og eksperimenterte litt, da. For det var litt motvind, og så sto jeg og tenkte, jeg får prøve å launche den, da fikk jeg også lav spin, og det var jo bra, for det gikk veldig langt, men hvis jeg slo lavere, så døde jo ballen bare mye kortere, så jeg tenkte, hvis jeg lofter den opp litt, så skader jeg den høye dråen som jeg har hatt litt suksess med nå, tidligere i år, men da kan jeg heller slå den lave inn i motvinden, og den løste jo opp ganske mye da, så jeg slo den denne uken, så kom jeg nummer 3, og så vant jeg jo 2 uker etterpå, så good little find. Ja, det var ganske deilig. Ja, hvis jeg skal prøve ikke treffe den pinnen med driveren. What are you gonna do? Ja, det blir jo på en måte nøyaktig det samme slaget som den lave faden, hvor jeg bare åpner meg selv opp litt. Jeg åpner ikke liksom sånn. Ja. Men jeg bare liksom, jeg setter hele meg bare herifra til hit med føttene. Ja. Litt open face, og så prøver jeg bare å holde finishen. Jeg prøver bare å liksom stoppe her da. Ja. Så jeg holder bladet. Hvis man svinger opp og langt, så er det veldig ofte at det blir mye håndleddsrørelser. Men hvis jeg prøver bare å holde den tight, så slår jeg en sånn lav fade på sånn 240 meter eller noe sånt, som går veldig bra veldig ofte. Litt tuning her på morgenen. Do you believe the machine? Is the machine telling the truth, Espen? Jeg vet ikke. Jeg følte ikke at den gikk så mye høyere, men det kan jo godt være. Vi prøver den til. Ok. Så bare stille meg opp på tvers på en måte av pinnen, og så... Den føltes jo veldig bra, da. Der var den. Fantastisk. Så det... Må jo varme opp og gjøre ting skikkelig. Jeg klarer jo ikke å spille. Jeg spiller jo ikke uten å være varmet opp. Det er jo helt uaktuelt, for da plutselig kommer det sånne slag hvor jeg ikke helt føler køllebladet, så føler jeg at kroppen gjør det den skal. Men bladet er åpent eller lukket, og så slår jeg plutselig langt sidelengs. Så jeg synes jo oppvarming er ekstremt viktig. Ja, yeah. I'll put you on the spot a little bit there, but we're almost out of time, and I wanted to ask anybody, we've got some people sitting in the room with us here that got the chance to come in and listen to Espen firsthand. So I'd like to ask, did anybody want to ask Espen any questions while you get the chance? You can do that now. Jannike? Yeah.
har du noen sånn mental drill du gjør sånn siste kvarteret før du går ut og spiller turnering? Og hva er det eventuelt, eller i løpet av den siste timen? Nei, men jeg gjør det samme hver dag på oppvarming. Okay. Jeg gjør, altså det er nøyaktig det samme. Ja. Det er liksom, jeg gjør da øvelsen min på morgenen, som gjør at jeg føler meg bra. Og så sier jeg at jeg har tea-time på morgenen. Da. Og så har jeg liksom, så står jeg og trener wedger på oppvarming. Hvor jeg trener lengder, så jeg ser at her er lengdene bra. Så slår jeg alltid 9, 7, 5, 3 jern eller hybrid, 3 wood driver, 5, 8 lob wedge. Det er liksom det er alltid det samme. Så går jeg bort på putting green, så slår jeg de samme puttene. Jeg slår 1 meters putter og 10 meters putter, og så leser jeg noen 2 meters putter. Så slår jeg noen bunkslag og noen chipper. Sånn, som jeg føler at banen på en måte kan gi meg da. Om det er et langt bunkslag eller kort bunkslag, eller flopshot eller bump and run, det kommer litt an på banen. Så liksom jeg prøver å skreddesy oppvarmingen min, sånn at jeg ikke kaster bort den bare på å bli løs, så jeg faktisk får noe ut av den. Så jeg prøver å bygge opp den rundt til at, ok, jeg blåser det en dag da, og da blir det mye lave slag på rangen, og så blir det mye putter fra kanskje 4 meter da, for man slår jo mye lenger unna og chipper, og førsteputtene blir jo mye vanskeligere. Og så blir det rare, altså sånn, hvis det blåser 3 køller en dag, så ligger du jo aldri bra når du misser grin, for at du misser jo mer enn det du pleier å gjøre, så da prøver jeg å slå noen chipper som er litt vanskeligere. Hvis det er en perfekt sommerdag, så blir det jo en litt annen type oppvarming, men alt jeg gjør på en måte er for at jeg skal føle meg trygg for det som møter meg 10 over 10 da, for eksempel. Arne? Du snakket litt om det, men kan du si litt mer om at du jobber med takeaway baksving? Ja. Kan du si bare ja, det, ja, nei, jeg kan gjøre det med, jeg kan ta 7 gjerne. Yeah. Ja, det er jo tar 9, enda kortere og enda lettere å vise. Så det som skjer for meg da, sånn som jeg alltid har gjort, dette skjedde på college, det var da jeg gjorde den første endringen min, det var jo at jeg ruller hendene mine. Og når jeg ruller hendene mine inn sånn, og har en gang til. Når jeg har hendene tight i kroppen og ruller, så kommer jeg opp her, og da blir jeg cross. Det betyr jo at da må jo kroppen min gjøre sånn for å komme meg ned til ballen, og da blir det veldig mye hender. Så det som jeg begynte å gjøre var at jeg begynte å jukse. For at det var jo på college er det jo mer altså performance-fokus enn det er teknikk og sånne ting. Så da tenkte jeg, hvordan skal jeg gjøre det her? Jo, da bare jasser jeg den ut her da. Så stod jeg og trente sånn her. For at da satte jeg jo hendene ut, og så traff jeg jo den posisjonen man skal ha her, og køllen kom opp mye finere, og så kunne jeg svinge fritt. Men det som skjer er at det gjør jo at jeg åpner jo fortsatt køllebladet, og det gjør at jeg, det stjeler jo lengde. Så jeg kommer ned med litt åpen face, og så slår jeg en sånn litt sånn stigende fade da. Hvis jeg skal slå den lave, så må jeg fokusere mer på at hendene kommer tightere, men den kommer utenifra, så det er ganske vanskelig, for jeg har gjort dette her i 10 år, ikke sant? Men jeg prøver å lukke den her, sånn at jeg kan da rotere hardere og slå med mindre loft, i stedet for at den går opp sånn, og så må jeg på en måte finne veien ned. Så kan jeg lukke den tight, og så kan jeg bare sette køllen ned på ballen der, sånn som du ser Victor er så god på. Vet du, han har jo den der her på toppen. Når den er så lukka, så må han bare rotere som en gal og holde facen, og da går jo ballen så rett. Det er det som er liksom baktanken. Og den vanskeligste oppgaven jeg har fremover, sikkert et par år med takeaway-jobbing. Keep working on it. Working at it. Ja, det er jo liksom starten, så det er greit å ha en bra start på svingen. Øystein? Du chipper, bruker mange forskjellige køller. Jeg bruker alle. Jeg trener jo mye flopshots og bunkerslag med 4-jern og 7-jern. Egentlig bare fordi at hvis jeg klarer å slå et flopshot da, med for eksempel 9-jern, så må jeg jo gjøre så store endringer, og det gjør at vanlige chipper blir mye lettere, ikke sant? Hvis du klarer å slå en sånn fin liten flop med 9, så er det jo sinnssykt mye lettere å gjøre det med sandwich. Så jeg prøver å trene med alt, og så blir da de vanlige køllene lettere. Jeg prøver å gjøre treningen så vanskelig som overhodet mulig hele tiden. Ja, minst mulig luften. Den skal helst rulle. Men det er jo sånn, altså, noen ganger er jo forholdene, noen ganger har det regnet i en uke i Norge. Når det er bløtt, da er det vanskelig å chippe med 8-jern eller 9-jern. Så da vil du kanskje ha litt mer i lufta. Men
Ja, jeg prøver å bruke alle. Jo vanskeligere treningen blir, jo lettere blir det på banen. Thomas, har du et spørsmål? Jeg er litt interessert å vite målsetningen i 2022. Jeg har én målsetning, det er å vinne en turnering. Det er alt jeg gjør hver dag handler bare om å vinne en gang i år. Eller flere da, men i hvert fall for første. Hvilke bane er det du har sett deg ut? Jeg tar alle. En av de. Nei, jeg har ikke sett meg ut. Det er mange av de jeg ikke har vært på. Sånn, så. Men jeg prøver hver dag å bare liksom leve og trene som om at jeg skal kunne vinne en turnering, om det er om en måned, eller 7 eller 12. Det er ikke så farlig for meg. Jeg mener at man må prøve å vinne, eller så klarer man aldri. Hva er det viktigste rådet du vil gi til en junior i dag? Ja, trene bra. Trene strukturert, men også ha mye lek og moro. Man må aldri slutte å være glad i golf. Aldri. Det føler jeg er min største fordel, er at jeg elsker golf. Jeg synes det er så gøy, uansett hva det er. Liksom. Hvis jeg er på golfbanen, så er jeg glad. Og det å trene mye putting. Hva er din rutine for å koble ut hverdagen når du skal ut og spille? Jeg gamer. Det er enkelt. Jeg gamer alt. Alt som finnes. Det stjeler timer og tid og får meg til å slappe av til tider. Kommer litt an på hvilket spill det er. Noen blir man jo mer muggen av enn andre, men ja, det er gaming. Gaming og tur. Har du en god øvelse for å få lavere ballbane? Er det noen som lurer på deg? Ja, det er bare punche det. Det er kjempeenkelt. Hvis du for eksempel slår veldig høyt, da, så er det jo en kjempeenkel måte å gjøre det på. Det er jo at hvis køllehodet er sånn her, som vanlig, så er det sannsynligvis sånn når du slår høyt. Da må du få køllebladet til å bli sånn, da. Så blir det lavt. Så er det bare punche. Det er sånn jeg trener på å slå lavt. Vanlig oppstilling, litt lavere tempo, og så prøve å være litt bratt på den, men pass på veldig viktig. Veldig, veldig viktig. Når man trener golf i Norge, så er det ofte betong og matte. Ok? Og det er veldig vondt for sånne håndledd og sånn. Så ikke gjør det for mye, helst på gress. Det er kjempeviktig, eller så skader man seg selv, eller begynner å få vondt. Men da, jeg fokuserer på venstre skulder mot venstre kne, for det endrer hele planen mitt sånn at jeg blir bratt. Så prøver jeg bare å slå liksom, litt sånn løse, gode slag, hvor jeg bare prøver å da rotere ned sånn, og så føler jeg at køllen kommer ned sånn til ballen. Så jeg prøver bare å... Og så går jo ballen lavt. Man vet egentlig hva man skal gjøre. Se der, ja. Man vet egentlig hva man skal gjøre. Det er jo liksom... Mindre loft, lavt. Mer loft, høyt. Hvis du har slå høyt, så har du sannsynligvis mye loft. Hvis du vil slå lavere, så må du bare ha mindre loft. Men pass på at ikke man står og hugger hundrevis av baller ned i betongen, for det... Det er ikke optimalt for kroppen. Så, men se en trener, han kan hjelpe deg med det. Fantastisk. Det er beste tipset til alle nesten. Alle som lurer på hvordan de skal gjøre ting og sånn. Det finnes masse, masse flinke mennesker i Norge som har lyst og brenner for å lære bort golf. Invester litt i de. Invester i deg selv. Det er om det tar 1 eller 2 år, eller du bruker en hel vinter og litt penger på noe som er såpass sunt for huet og kroppen som golf, da. Hvorfor ikke? Liksom, hvor fett er det ikke å komme ut og ingen vet egentlig helt hva du har drevet med, og så er du mye bedre når du begynner å spille igjen i mai. For at du har vært litt strukturert. Den mestringsfølelsen tror jeg er ekstremt givende. Fantastisk. Espen, if there was one message out of today that you could give to the people in the room or anybody that's listening at home, what advice would you give them if they're wanting to get better, they're wanting to improve their golf, they just want to be a better golfer this year, what message would you leave the people with from today? Ja, det sa jeg jo egentlig i sted. Se en trener, lag en plan. Det trenger ikke å være en sånn strukturert, sånn psykoplan, liksom. Bare finne ut hva du har lyst til å bli bedre på, så må du være litt ærlig med deg selv. Hvis du sleiser mye, så, for eksempel, så må du jo få hjelp til å bli kvitt den, og så må du ikke gi opp når du kommer til... Og han sier at jeg skal gjøre så mye nye ting, det er vanskelig. Ja, men da må du trene på det. Altså, hvis du har lyst til å bli god til noe, så må du trene.
Det eneste medisinen å trene med hjelp. Fantastic. I just want to say thank you very much to Espen. Espen Kofstad. If there's any golfer that I look for, and I know everybody at Top Golf looks for every week, it's you. It, for us, it's more exciting that you're playing on the tour every week and there's someone to follow. So I hope you go out there and get the victory. It's easy to say you deserve it, but you have to go and earn it, don't you? Yeah. And but we wish you incredibly well. We'll be following you every step of the way. But thank you very much for coming in here and sharing your time with us and everybody who took the time to tune in. Thank you very much to Thomas at Top Golf for setting this up for us and giving us a chance to make this possible for everybody, Golf Duff and Top Golf in particular. So thank you very much and good luck in your training over the winter, and let's hope the snow goes quick and we can get out hitting some golf shots soon. Thank you. Thanks, boss.